Jeg har vært en pendler mellom politikk og samfunnsforskning. Jeg har vært politiker, jeg har vært professor. Og som professor så vet jeg at det er svære biblioteker av litteratur om lederskap. Men den mest spennende delen er ikke det som vi kan lese om i bøkene, modellene som presenteres, men det er de livene som ledere har levd. Og her får de en anledning til å komme og fortelle om store beslutninger de har vært med på, hva som formet dem, og hvilke konklusjoner de har trukket om lederskap fra det livet de har levd. Det vi da skal gjøre de neste par timene, det er å følge Gro gjennom livet, og også da stanse på noen punkter gjennom dette. Men da er det jo naturlig å begynne med den familien du vokste opp i. Og du hadde en far som på veldig mange måter var lik deg selv, og som hadde et livsløp som på mange måter lignet ditt. Han var da utdannet lege. Han ble tidlig politisk aktiv. Han var med i den radikale studentorganisasjonen Motdag. En av de siste som kom inn der. Som en parentes så er det interessant at når André Bjerke skriver om denne tiden i 30-årene, så er din far en av dem han trekker frem. Fordi motdagistene var veldig aktive i gymnasiesamfunnet den gangen. Og de var med på å sette fast noen sånne påler mot den gryende nazistiske bevegelse som også gjorde seg evne på den tiden. Han var 23 år da han fulgte regjeringen Nygaardsvold helt til Tromsø. Så han var altså da tidlig med i motstandskampen. Han ble formann i Det Norske Studentersamfunn i 1945, sentralstyrer i AUF og styremedlem i Den Internasjonale Sosialistorganisasjonen. Men så var han også lege og jobbet mye med attføring, og ble ung statsråd, 38 år, da han ble sosialminister og senere forsvarsminister. Så det er et sånt kort vis av din far. Senere, etter at han var ferdig som politiker, så ble han både professor og administrator, leder for NTNU i sin tid. Men så er det også NTNF. NTNF, ja. Ikke NTNU. Men han var også professor ved Universitetet i Trondheim. Og han var jo en veldig stø og trygg mann. Og så er det din mor. Hun var også da svensk. Og hun var også veldig aktiv politisk. De fant vel på mange måter hverandre gjennom politikken. Og omtrent på samme tid som din far ble statsråd, kanskje litt før, så ble hun ansatt i Arbeiderpartiets stortingsgruppe. Slik at hun var en som var sekretær for stortingsrepresentantene, og hun kjente vel lenge Stortinget mye bedre enn deg. Og senere ble hun altså da din sekretær, det skal du komme litt til nå. Men i denne politiske familien var det altså da du vokste opp, og en av de tingene som er litt slått av når du beskriver din egen ungdom, det er jo at du ble tidlig krøket til å ta ansvar. Og du sier altså at du lærte mye om politikk ved det ansvaret du ble gitt allerede som barn. Så kan du begynne med å si litt om miljøet i denne familien, og også om hvordan det var å bli kastet på ansvar til. Du vet, når man er liten og under skolealder, så vet man ikke hvordan det er i andre familier. Men jeg vet jo når jeg tenker tilbake, at mye av dette som preget det hjemmet, det oppdaget jeg at det var annerledes enn de fleste andre jeg møtte da jeg begynte på skolen og sånt. Det oppdaget jeg da i de skoleårene. Etter hvert som jeg var hjemme i andres hjem, så jeg forskjellene og likhetene, ikke sant? Og da var det mange opplevelser som fikk meg til å tenke mer over hva det var for slags signaler og oppdragelsessystemer og holdninger som preget mitt eget hjem, og som ikke alltid var likedan andre steder. Og det var blant annet dette med likestilling mellom barna. Jeg hadde en bror som bare var 16 måneder yngre enn meg. Og begge foreldrene, men særlig faren min, var opplagt veldig bevisst på å behandle oss likt. Det var de samme kravene som ble stilt til meg, minst. Og jeg var også eldst da, ikke sant? Så du hadde også det der
Gro er eldst, Gro må ta mest ansvar. Det, og det innarbeidet jeg i meg tidlig, tror jeg. Og også fordi at vi ble hentet av vår mormor i 42-43, da det begynte å virkelig stramme seg til på universitetene og i Oslo under okkupasjonen, og mine foreldre begge var aktive i motstandskampen, så turte de ikke å ha barna hjemme lenger. Og så kom min mormor, klarte å få diplomatpass, så hun var også spesiell, mor til min mor. Hun var Stockholms første kvinnelige advokat, Stockholm kommunes første kvinnelige advokat i 30-årene, og var litt av en aktivist og dame. Men hun klarte altså å få diplomatpass i Stockholm, så hun klarte å komme og hente oss. Men da var vi over et halvt år på et barnehjem i Sverige, min bror og jeg. Og jeg husker ikke så mye av barnehjemmet, men jeg husker at mormor kom og besøkte oss på søndag. For hun jobbet jo, så hun kunne jo ikke ta seg av disse barna som hun måtte komme og hente i Oslo. Men det der at jeg holder min bror i hånden, og at det er jeg som har ansvar for broren min, det stakk nok dypt, og det kom tidlig da. Det var vel mange av oss som merket da vi var statsråd i Rundhjemmet. Men det var en annen, ja. Altså du prøver dette altså da med likestilling, og du blir jo til og med satt til å hogge ved på linje med brødrene dine. Og samtidig har jeg inntrykk av også at i familiesammenhengen så var det også klare krav til når du skulle diskutere. Hva krevdes for å være med? Det ble stilt krav om bevis, om saklighet, om ryddighet i argumentasjon. Det var særlig faren min som gjorde, men han var mer dominerende enn min mor. I hvert fall når det gjaldt diskusjoner om temaer utenfor, altså både i og utenfor hjemmet var han det. Men hun var ikke taus, så det var to som hadde hver sine meninger av og til, og så, hvor vi fikk se at dette var et par hvor begge var selvstendige, så hun var sterk nok til det. Men han var likevel dominerende. Men det kravet om at Gro, hvorfor sier du det? Hvordan vet du det? Har du sjekket at det er riktig? Altså, dette kom hele tiden. Og for meg var det da, det var en selvfølgelig, det ble bygget inn veldig tidlig. At du snakker ikke tull. Altså, ja. Fint vil jeg si, ja. Det var noe vi merket på regjeringskonferansen også. Den holdningen var godt inn. Men samtidig også da, det å være selvstendig og stå frem og ha dine meningers mot. Ja, det, du lurer jo på hva er det som er medfødt og hva er det som er kommet, altså, sånn, med, sånn. Ja, og det er helt sikkert en blanding. Fordi at både moren og faren min hadde veldig selvstendige holdninger og var profilerte som personer. Det er å vite hva du står for, og kunne ha et forhold til både verdier og fakta. Det kom veldig tidlig, ikke sant? Og det der å forsvare andre, altså ofte så skjedde det, også i skolesammenhenger, at på grunn av dette saklighetskravet, og også den sosiale omsorgssiden som jeg også lærte hjemme, hva man har ansvar for overfor andre mennesker, så hendte det jo i klasserom også at hvis læreren var urettferdig overfor en annen, så hendte det at jeg grep inn. Det hendte at jeg reiste meg og protesterte og slik. Altså det kom inn sånne elementer av det å tørre å stå opp for noe, og også i det nære og det som skjedde her og nå. Og da jeg i går fant frem et foredrag jeg holdt på Solstrand i 2012, og gikk gjennom det og snakket litt med Olav, så sier han, men husker du da du reiste deg i det auditoriet på Ullevål sykehus og sa at du hadde kjent den kulen i brystet? Nei, sa jeg, det hadde jeg ikke med meg i det foredraget, jeg tenkte ikke på det da. Men så tenkte jeg, det skal jeg fortelle i morgen hvis det kommer en par, for dette er jo, da er du student, og du er 21, og sitter i auditoriet, som var mye skråere enn her,
på kirurgisk avdeling på Ullevål. Så hadde jeg hatt kveldsvakt som student. Og da tar de imot pasienter, skriver journal, og så er det en assistentlege som har ansvaret for vakten, som går gjennom den journalen med deg, og prøver å rette hvis det er noe du har glemt å skrive, eller hvis det er noe punkt. Den kvelden hadde jeg hatt en dame på ca. 60 år, som var lagt inn fordi mistanke om brystkreft. Og jeg husker hvordan jeg grundig undersøkte henne, og til å begynne med så var det vanskelig å finne den. Og så sa hun, jo, men legen min har funnet den, og den er her, og hun pekte på dette venstre brystet sitt. Og jeg ga meg ikke før jeg var sikker på at jeg hadde vært grundig nok da. Så jeg fant den, og skrev det inn i journalen og beskrev hvor stor den var, altså liten, og vanskelig å finne, men jeg beskrev den. Og så fikk jeg da følgende sjokk, denne assistentlegen, han ga ikke noen kommentarer til min journal. Det hadde han ikke plikt til å gjøre, for hvis ikke det var noen bemerkninger, så behøvde han ikke å gjøre det. Men neste dag, klokken 8, så har vi da møte med alle legene, professor Brusgaard. Og han sitter foran, og vi studentene sitter bak. Og så ruller de inn den ene innlagte pasienten etter den andre, og så redegjør assistentlegen. Denne innlagte pasienten er lagt inn for det og det. Vi har funnet sånn. Jeg foreslår at vi gjør det og det. Det er liksom rutinen. Så kommer min dame rullet inn. Og så sier denne assistentlegen, hun er lagt inn med mistanke om brystkreft. Men jeg har undersøkt henne, og jeg finner ingen kul i brystet hos henne. Så jeg foreslår at henne kan vi skrive ut i dag. Og der sitter jeg med altså hjertet ned i magen. Og midtveis oppe i den auditoriet. Og så tenker jeg, jeg kan ikke ha ansvaret for denne damens liv. Så jeg reiser meg. Og sier, professor, jeg har kjent den kulen. Og det var jo, du kan tenke deg, det var dødsstille i det auditoriet. Alle studentene stirret på meg, og alle leger snudde seg. Og professor Brusgaard reiste seg og så på meg. Det hadde jo aldri hendt før, at noen blandet seg inn fra studentene. Nei. Og så professor Brusgaard så på meg, og så sa han, ja, du får komme ned her. Og jeg imponerte, altså Brusgaard opptrådte riktig i den situasjonen. Han ba meg komme ned, og så ble hun trillet ut. Og så gikk vi ut sammen og satt oss ved siden av pasienten. Og jeg viste Brusgaard hvor jeg kjente den kulen. Han kjente på den. Ja, sa han, det kan hende det er noe der. Og jeg var lettet. Mitt ansvar er nå gjort. Nå blir ikke hun sendt ut fra Ullevål med kreft. Altså, så gikk det en uke, omtrent. Og så møtte jeg en anestesioverlege som var kvinne i gangen. Så sier hun, gratulerer Gro. Og samme dag eller dagen før, så hadde det stått i avisen at Olav og jeg hadde forlovet oss. Ja, men så jeg på ringen din, så sa jeg, men hvordan, har du sett det da, sa jeg bare. Nei, sa hun. Den pasienten din i forrige uke, det ble tatt frysesnitt av henne, samme dag. Hun hadde kreft, hun er operert, og alt er i orden. Altså, ja. Men det var en sånn, sånne ting har skjedd flere ganger i livet. Det der å måtte ta stilling til at du øyeblikkelig tar affære og ikke lar ting passere. Fordi du på en måte sier, det er jo egentlig ikke mitt ansvar. Jo, jeg følte dette var mitt ansvar. Jeg hadde ikke rett til å ikke ta den belastningen og liksom ta sjansen på å reise meg opp og blande meg inn i systemet. Ja. Det er litt sånn opprørsk og bestemt også når det gjelder at nei, du må stå for det du vet og kan, og det du må, ikke sant? Ja. Og dette var på mange måter da, så å si, trykk impregnert i deg fra hjemme? Ja, det var nok det, altså. Det var nok det. Det er noen andre ting som også fortelles. En av dem er at det var jo ganske nøkternt liv dere hadde, og det var jo i og for seg den vanlige situasjonen for de fleste familier, men at det har avsatt seg i at når du pusser tennene,
så har du vanskelig for å la springen bare stå og renne. Oh, ja. Der... aldri. At det en, også et uttrykk for denne nøkkelvennheten, at man kan ikke bare... La... kan ikke søle med vann, vet du, kaste, nei. Ja, du var altså da på mange måter en uloflokke også, ved, altså at du leste deg i klassen og samlet som student, men så kom du vel også tidlig med som en del av en tidlig trening til å ta ansvar og ta ledelse i skoleavis, i gymnasiesamfunnet, i sosialistisk gymnasiastforbund, som det som du vel var... Gymnasiastlag, ja. Og så var du nestleder i A-stud, og du kom altså da tidlig med... Disse erfaringene som man tidlig gjør ved å gå inn, ta ansvar, organisere, lage møtene, lage dagsorden og det hele. Hva mener du at det betyr? Jeg tror selv, da foregriper jeg forsøkt skal, at det var gutteklubben Fram i Selbuk som startet meg på min aktive karriere. Akkurat. Og Framfylking var jo starten. Ja. Det nevnte ikke du nå, men jeg begynte jo i Framfylkingen i 45. Og reiste med bussen tvers over byen til Carl Berners plass, hvor Werna Gerhardsen var sjef for den, det framlaget som var da på Carl Berners plass, og som senere ble sentrum framlag, da var vi i samfunnshuset senere. Så, og hun var jo litt av en dame også. Der var det heller ikke noe slinger i valsen. Altså. Så vi ble opplært til å oppføre oss. Ja. Og, men jeg var bare 7, og for mine foreldre var det en selvfølge at Gro skulle begynne i Framfylkingen. Og Erik, så vi var jo sammen der. Og de årene var viktige år, fordi at du lærte også å kjenne barn fra helt andre miljøer. Altså det var ikke mange fra, eller det var ingen nesten, fra Oslo Vest. Vi bodde i Camilla Kollesvei, like ved Uraneborg skole. Og det var en leilighet som mine foreldre, eller min far, kjøpte før krigen. Fordi han hadde arvet... Da han bare var 1 år gammel, arvet sin far, som hadde noe penger, og de pengene ble brukt til å kjøpe denne leiligheten. Og der bodde jo vi, der vokste jo jeg opp og bodde til jeg var 20 år. Men denne turen over byen med den bussen, som gikk over Camilla Kollesvei, Bislett, og bort til Carl Berners plass, det var en viktig del av livet, at dette var jo hver uke, hver tirsdag eller onsdag, så hadde vi framlagsmøte. Og så var det turer i helgene, etter hvert som jeg ble større. Og hele denne framlags opplæringsperioden, den varte jo til jeg var 14. Da jeg begynte på Hegdehaugen og gikk i annen gym, så var jeg for gammel til framlaget. Og da kom sosialistisk gymnasiastlaget inn i stedet, ikke sant? Da bygget vi det. Men du er jo en som da også gjennom hele ditt liv har holdt veldig nær kontakt. Også med ungdom generelt, og spesielt kanskje også arbeiderbevegelsens ungdom. Og en sikker for dette er selvsagt Utøya, men det er mange andre ting. Men det er jo også et uttrykk for denne nære kontakten var opprettholdt gjennom livet. Kanskje med utgangspunkt i Framfylkingen. Ja, absolutt. Det var en helt selvfølgelig del. Og jeg hadde jo en nær venninne på skolen på Rysløka. Jeg begynte på Rysløka i stedet for Uraneborg. Og det var fordi jeg kom ikke inn på Uraneborg, det var fullt. Og så var jeg 6 år, og det var for tidlig og så videre, men jeg kom inn på Rysløka. Og det var Werna Gerhardsen. Hun var, hva heter det for noe? Altså tilsynsutvalget, eller det foreldresystemet, var hun valgt. På vegne av Oslo skolestyre, så var hun representant der. Men hun hadde også sine barn der, så Truls og Torgun gikk jo også på Rysløka. Inger Sars Aschehoug var min beste venninne, og hun bodde i nærheten av Rysløka. Men henne tok jeg med meg i Framfylkingen. Så jeg fikk med meg også de venninner som var i skolemiljøet. Så jeg fikk liksom brettet ut den kontaktflaten på en måte som... Både Inger og jeg har stor glede av resten av livet, da. Så du begynte tidlig med politisk. Men så er det altså da selve medisinerstudiet, og det er jo et interessant studium. Det er teoretisk, og det er praktisk, og det er et håndverk, og det er samtidig også vitenskap. Og ikke minst er det et studium der man hele tiden tvinges til å treffe beslutninger, og beslutninger som er basert på din tid, innsamling av informasjon, og du har gitt også et eksempel på det, med historien fra Ullevål.
selve medisinstudiet, hvordan vil du si at det er noe som også dermed forbereder for å ta avgjørelser og for lederoppdrag? Jeg tror det er riktig å si, som du sier nå, at, at det nettopp dette at det skal stilles diagnoser, og det skal forskrives den rette behandling, og du skal tenke gjennom hva det er som forebygger sykdom. Det er en viktig del av legerollen det også. Og da er du veldig nær politikken, fordi politikk betyr å forsøke å påvirke samfunnet på den forebyggende siden. Og det betyr å gjøre ting når ting går galt, lage et system som gjør at diagnosene blir fanget opp, og at folk får den behandling og den oppfølging de trenger. Så dette er liksom et mikrobilde av samfunnsansvaret også. Sånn opplevde jeg det, tror jeg. Og det, nå er jo medisin mange ting. Det er alt mulig fra mikrobiologi og molekyler til medikamenter. Men det har jo en annen side som jeg har inntrykk av tidlig fanget deg inn, og det var medisinens sosiale side. Og allerede som student kom du inn i dette, og etter hvert også da i vel kanskje like mye sosialmedisin som da den mer teknisk vitenskapen. Ja, ja, ja. Du kan si, da jeg sa forebyggelse og forebyggende helsearbeid, public health da på engelsk, det var jo det som opptok meg mest. Men jeg må si at akkurat vi hadde et fag som het sosialmedisin. Og det var ikke lagt opp som det burde ha vært, for å si det sånn. Til tross for der var det, der, ja, men de som var der da var ikke flinke nok, rett og slett. Altså, de drev og underviste oss i lovverk og regelverk om trygdeordninger og sosiale løsninger, som var en del av det vi måtte vite litt om. Det er ikke det. Men det interessante, hele bredden i engasjement for folkehelsen, det hadde en for svak plass i den undervisningen vi hadde. Så da jeg kom på Harvard altså i 64-65, rett etter studiene, så fikk jeg alt dette på en mye grundigere og bredere måte. Men det hadde jo opptatt meg lenge, fordi faren min var også preget av den måten å tenke på. Det var en professor som het Aksel Strøm, som han hadde som professor. Og han underviste nok i tråd med Evang og det hele. Men det som jo også tiden før du kom til Harvard, da du var ung lege, så var jo det på mange måter også en slags daglig reise gjennom det norske samfunnet. Altså du kjørte legevakt, du kom inn i familier, du kommer nær inn på ting, du ser det ulikhetene når du er stadig på ulike steder. Absolutt. I byen. Så hvordan, og ikke minst så møtte du også andre typer av problemer som ikke var akutte. Men for eksempel da spørsmål om svangerskap, om opplysning, om helse og så videre. Så det var vel en ballast du hadde med allerede da du dro til Harvard? Ja, du kan si at som student så har du ikke så veldig mye kontakt med legevaktene mine. De var jo etter jeg kom tilbake fra Harvard. Men jeg hadde, på grunn av framfylkingen, og på grunn av at jeg kjente større deler av byen, enn mange av de som jeg studerte sammen med, så hadde jeg mer oversikt over sosiale forhold enn de fleste under studietiden. Det er riktig. Men det ble utdypet i de første unge legeårene, også etter Harvard. Og da var jeg også på det som het Hotell Gjennomtrekk, hvor vi drev frivillig arbeid for uteliggere i Oslo, som kunne henvende seg. Det var nede på det nåværende Aker Brygge. Det var der nede. Og der var jeg sammen med Bertolt Grünfeld, blant annet. Og vi hadde en kveld i uken, og tok oss av de som kom inn der. Dette var jo en del av det frivillige tilbudet, sosialtilbudet i Oslo. Utover det som var vanlig etablert statlig eller kommunalt ansvar. Jo, og så var det du snakket om, jo, altså hele seksualundervisningen, og det begynte jo tidlig, altså at det og familieplanlegging og tidlig seksualundervisning
og jenters rett til det, alt dette her, det preget jo oss, meg og andre som studenter. Og der var det jo at vi, jeg engasjerte meg sammen med Lars Valle i en stor undersøkelse om ungdoms seksualvaner. Og det var også i de første årene etter studiene var over. Ja. Så kommer du litt tilbake til det, men også du har berørt dette oppholdet ditt ved Harvard. Og det betød jo at du da ble kastet ut i, og kastet inn i et internasjonalt miljø på mange måter. Hva betyr en slik ting, det å få den type erfaring når man kommer fra, du hadde jo altså da ditt barndom i Stockholm, men ellers ble det trygt forankret i det norske. Alt norske. Og så kommer du altså da til et studiemiljø som for det første, vil jeg tro, har vært under høytrykk, at du får en veldig sterk dose av ny kunnskap og de sterke følelsene som knytter seg til det i et internasjonalt miljø av studenter, og så altså blir rykket frem på en måte som du ikke ville hatt dersom du hadde blitt. Nei, det er jo helt opplagt at det året var veldig formende på så mange måter. Og det at verden kom til meg gjennom Harvard, det er det jo ingen tvil om. Altså, det var ikke det at ikke jeg var bredt orientert, og mine foreldre var engasjert, også i internasjonale spørsmål, så det var ikke det at... Men det var ikke noe jeg kjente selv på kroppen, og jeg kjente ikke mennesker, stort sett fra andre deler av verden, ikke sant? Og plutselig er du midt inne i det, og det er der leger fra alle verdenshjørner, med helt ulik bakgrunn, ulik kunnskap, ulik erfaring. Og det var jo en enorm læreprosess å være sammen med dem i den studiesituasjonen. Så, og dermed da jeg kom tilbake til Norge, så hadde jeg jo en helt annen ballast, et helt annet perspektiv på verden og livet og hva som var viktig, enn det jeg kunne ha da jeg dro dit. Så det året var veldig viktig. Samtidig har jeg inntrykk av at det var også et år hvor du lærte mer om hvordan den brede sosialmedisinske tilnærmingen skulle gripes an. Altså at da du kom hjem så hadde du vel litt følelsen av at landet hadde stått stille mens du var rykket frem. Ja, altså der kom jo disse tingene at i USA så var allerede miljøproblemene og forurensningsproblemer og andre problemer knyttet til arbeidsplassen, ytre og indre miljø, alt dette var betydelige problemer, og trafikk, altså sånn at det var, alle disse tingene var ikke kommet ordentlig på dagsorden i Norge i 1964 da jeg dro. For det var tidlig, og vi hadde ikke fått så store problemer enda. Så det jeg opplevde i årene etterpå var jo at det jeg hadde lært om miljøproblemer og helseskader på grunn av miljøforhold, Det var noe som i 10 år, etter at jeg kom hjem, hadde jeg en slags sånn... Jeg visste om de temaene som kom, før de kom, og jeg var begynt å engasjere meg i dem, og så videre. Fordi jeg så dem tidlig på grunn av den utdannelsen jeg fikk det året, altså. Og på grunn av det som allerede hadde skjedd i USA, og i bevisstheten til public health arenaen. Da var man klar over ting som hjemme ikke var blitt problem enda. Ja. Men da vi kom tilbake, så holdt du jo nesten på å ha den der slags skole. Du holdt på å bli akademiker. Ja. En av oss. Fordi du gikk da så inn sammen med Lars Valle i en studie som førte deg nesten frem til doktorgrad. Du hadde tilbake om kreftregisteret. Og du kunne altså da ha så skjeget. Ja. Ja, det var det, men jeg husker hvor vanskelig den avgjørelsen var, altså. For jeg fikk da tilbud den våren da, mens jeg var på Harvard, om å gå inn i kreftregisteret. Einar Pedersen het sjefen for kreftregisteret den gangen. Han var og besøkte Harvard School of Public Health det året jeg var der. Så jeg møtte ham, pratet med han og holdt forelesning for oss. Og så prøvde han å rekruttere meg til å ta et svært materiale som var samlet opp i kreftregisteret om livmorhalskreft. Det var blitt samlet inn over mange år allerede, men ingen hadde bearbeidet det. Så det lå bare hauger med papirer i kreftregisteret.
Og de var desperate etter å få noen som kunne gå inn i dette og ta ut hva man fikk ut av det. Og hvis du ser på Norge internasjonalt i den tiden da, så det at vi ikke kunne lese ut hva vi kunne fortelle om befolkningssituasjonen, altså av en befolkning, når det gjelder et land som hadde oversikt over alle kvinners kreft, og hvordan den utviklet seg, hvordan den ble, hvor tidlig den ble oppdaget, alt dette her. Det var jo en skandale egentlig, at det hadde man altså ikke hatt tid til å gjøre enda. Så jeg følte der også at dette burde jeg gjøre, ikke noe? Ja. Men så var det Fredrik Melby da. Ja, det var den andre. Det var hygienekontoret i helsedirektoratet. Og det var jo veldig spennende det også. Hygienekontoret høres jo kjedelig ut, men det var jo det forebyggende helsearbeid rundt omkring på alle, mye av det gikk i, det, i regi av det kontoret i helsedirektoratet. Og så hadde jeg jo det der med meg da, med Carl Evang. Carl Evang var middelet, og Carl Evang var målet, alltid det samme gnålet. Det står det i devisen til min fars, i min fars kullbok. Det var omtalen av han. Skal vi ta bare en liten parentes, det er kanskje ikke alle som vet hvem Carl Evang er, men bare si kort plassere ham i det norske. Ja, Carl Evang er jo den store helse- og forebyggende personen i Norge i 20- og 30-årene, og var helsedirektør i mange år. Så jeg var, da jeg kom til hygienekontoret, så var jo han min øverste sjef. Og Fredrik Melby var en av hans 4 eller 5 avdelingsledere. Og helsedirektøren denne gangen var direktør? Ja, han var direktør. Og han sto opp mot sosialministrene, og var ikke alltid sånn at han ble plassert under instruks. Nei. Og han bare litt på attest til, han var vel også en av dem som spilte en stor internasjonal rolle, ikke minst i Norge? Ja, fordi han passet på en ting. Det var han som ledet delegasjonene til WHO. Sosialministrene fikk aldri anledning til å dra dit, for han var sjefen der. Jeg fikk det da jeg var under der. Nettopp. Men jeg mente jo at det var feil at ikke statsrådene ble engasjert i internasjonal helse, men han holdt nøye på det så lenge han satt der, altså. De turte ikke. Hva var han med på å formulere også den ganske vidløftige målsettingen? Ja, absolutt. Det gjorde han. Han var en sentral mann i mange år i internasjonal helse og WHO. På hygienekontoret så arbeidet du igjen med spørsmål som for eksempel også abort. Ja. Og så kom vi til 31. august i 1974, og så blir du bedt om å komme til et møte med Trygve Bratteli. Ja. Hva var det du trodde det møtet? Nei, altså Fredrik Melby kom ned i kafeterian da på Oslo helseråd, hvor jeg da i mellomtiden var blitt assisterende overlege på skolehelsetjenesten. Så han ser litt lur ut i ansiktet liksom, og sier at du, jeg har fått en henvendelse, du blir bedt om å komme til statsministerens kontor kl. 2. Åja, ja, men hvorfor det? Nei, det visste han ikke. Det kunne han ikke si. Nei, og jeg skjønte ikke hva det dreide seg om. Men jeg hadde jo da skrevet artikler sammen med Bertolt Grünfeld om abortsaken, hvor vi tok eksempler fra mitt arbeid i abortnemnda på Aker sykehus. Altså praktiske, konkrete eksempler fra kvinner som søkte abort. Og så anonymiserte vi bare, men det var altså antall barn, hvordan sosial situasjon var. Og vi skrev disse artiklene sammen. Og så jeg tenkte at han skal sikre, for da var abortsaken et stort tema, akkurat i den tiden der. Og da, så jeg trodde kanskje det var det, siden jeg hadde liksom stukket hodet ut på abortsaken da. Nei, og det var jo en kort samtale med Trygve Bratteli. Hva skjedde? Nei, han hilste. Og spurte om det var med mine foreldre. Han regnet med at de hadde det bra. Ja, jeg håper det. Ja. De kjente hverandre, ikke sant, fra gammelt da. Men sitt ned. Og så var det bare, jeg vil be deg tre inn i regjeringen. Ja, og det var også formuleringen. Jeg vil be deg tre inn i regjeringen. Og jeg
jeg skjønte jo det at dette var jo ikke tull selvfølgelig, men så sa jeg, men som hva? For da med en gang tenkte jeg, ja, jeg håper det helseminister. Men altså, det at jeg hadde den der, det var nok at jeg hadde en mistanke om at det kunne også hende at han hadde noe annet på hjertet. Nei, som miljøvernminister. Og så forklarte han en ting, det var at han ville ikke ha fagfolk til å lede departementene. Derfor så hadde han bedt Thor Halvorsen om å gå fra miljø til sosial, og ville be meg om å ta miljøverndepartementet. Og dette var jo bare et par år etter at miljøverndepartementet var opprettet. Ja, det var det. Første miljøverndepartement i verden, Olav Gjernvold, ja. Ja. Trondheimsordføreren, ja. Som leder. Mm. Slik at du ble jo også da en av de aller første miljøvernministerene. Ja, så varte jeg jo lenger enn de andre hadde gjort. Slik at jeg ble på en måte, jeg ble miljøgro, altså. I 5 år var jeg jo der, og fikk gjort masse. Så de andre hadde vært, det hadde vært flere regjeringsskifter. Så ingen av de statsrådene, det var 4 stykker før meg, hadde vært mer enn, altså maks 1 år da. 1/2 år og 1 år og sånn, ja. Og da hadde du ting å dra veksle på fra oppholdet i Harvard? Ja, det vil jeg si. At det gjorde også at jeg fort forsto, etter at jeg hadde satt meg i den stolen, at det var jo ikke noe grunn til å være urolig for at jeg var blitt miljøvern i stedet for helseminister. Mm. Fordi at det dreier seg jo helt sentralt om menneskenes forhold til sine omgivelser. Hele miljøkampen, ja, den dreier seg om å verne visse arter, altså truede dyrearter og plantearter. Men grunnleggende sett så dreier det seg jo om menneskehetens sunnhet og overlevelse i sin egen natur. Så det er klart at vi mennesker, vi tenker på menneskenes forhold til resten. Så jeg skjønte jo at alt jeg kunne også om medisin og folkehelse var veldig relevant for den jobben. På en liten part, jeg skal jo fortsette på nettet, og hvem tror du det var som hadde kastet ditt navn inn? Var det Bratteli selv som hadde lest deg i avisen? Jeg har sett noen antydninger om at Bjørkman Gjerde var en av dem som... Ja, altså han, Bjørkman Gjerde sier at det var han som kom med forslaget. Og det har jeg ikke noen grunn til å ikke tro. Bjartmar Gjerde og Reier Steen, de kjente meg begge fra arbeidet med Arbeiderpartiets studentlag, og ja, sosialistisk, som jeg sa, så Arbeiderpartiets studentlag. De var jo, han var jo sekretær i AUF, og Reier var formann i AUF da alt dette foregikk. Og fra det der oppgjøret mellom i sosialistisk studentlag, hvor jeg også var medlem, men meldte meg ut i forbindelse med konfliktene omkring å reise til Østeuropa. Dette var altså da, sånn i slutten av 50-årene, og det ja. Førte altså da til en splittelse i sosialistisk studentlag, mm-hmm. hvor det ble dannet Arbeiderpartiets studentlag av utbryterne. Ja, nettopp. Og dermed så kjente Bjartmar Gjerde meg. Så han sier at når de da diskuterte, og i mellomtiden var jo Bjartmar statsråd da, han var kirke- og undervisningsminister. Var det slik at han kanskje ønsket seg en skikkelig motstander? Fordi han... Neppe, jeg tror kanskje han fikk slite med meg. Ja, han måtte, ja, det ble slitsomt. Du kom igjen til Miljøverndepartementet, som jo ikke bare var det at man skulle ha klippet hekken og ha til pynt. Det var faktisk et departement som førte til, og hvor du førte an i mange konflikter. Ja, ja. Og noen av disse konfliktene møtte du Bjartmar Gjerde som din fremste motstander. Ja, men du vet, han var kirkeundervisningsminister da jeg ble miljøvernminister. De første par årene da, så hadde vi ingen problemer med Bjartmar og jeg. For de hadde ikke mye å herje med når det gjaldt kirkeundervisning. Men han ble industriminister senere. Da ble det verre. Og samtidig, og det er jo litt... Det er jo litt interessant, fordi Bjartmar sto Oddvar Nordli veldig nær. Og da de ville flytte meg fra miljøvern til helse, så nektet jeg. Altså, da snakket jeg som nestleder. Dette er galt. Når vi nå har tatt tak i miljøsaken på en sånn måte, at Arbeiderpartiets troverdighet og fagbevegelsens troverdighet på dette øker, hvis dere nå tar og flytter meg og skyver meg oppover liksom i... Fordi jeg ble argumentert at dette var en større jobb og alt det der. Nå, jeg hadde jo nå trening og jeg var nestleder. Jeg burde
De prøvde seg både med det ene og det andre. Men når nestlederen nekter å flytte seg fra miljøet og bruke politiske begrunnelser, så greide de det ikke. Og så ble det verre for Bjartmar da, etter. Ja. Og det var jo også konflikter, ikke bare med Bjartmar Gjerde som industriminister, men også vel med fagbevegelsen, fordi man har jo en sterk pleie med kraftsosialister og ja. Det hele. Så nei, det var mye å forholde seg til. Altså, mange miljøer som hadde sterke meninger, og mange som var vant til å bli hørt i de sakene, konfliktsakene som da kom. Og det var Dagali og Veig Hardangervidda, og det var andre. Men jeg hadde lært noe av faren min, som jeg tok med meg fra starten av, og det var dette, skaff deg med det sammensvorene. Altså, det var å jobbe med fagbevegelsen om saker som gjaldt indre og ytre miljøet. Jeg reiste til mange av våre store industribedrifter, hadde med folk fra LO i delegasjonen, diskuterte de problemene de stod oppe i det indre og ytre miljøet. Og det gjorde at jeg hadde medspillere i fagbevegelsen, ikke bare motspillere. Sånn at, og det var særlig kjemisk, som da hadde flere av de bedriftene som måtte fornyes og forbedres for å få et anstendig både arbeidsmiljø og ytre miljø. Sånn at om jeg da fikk motstand fra andre forbund, og kanskje fra jern og metall og så videre, så sto kjemisk ofte opp og forsvarte meg. Så heldigvis så var det ikke en sånn helt ensidig og håpløs kamp nesten, når jeg hadde de store kraftutbyggingssakene senere. Samtidig da du begynte som statsråd, så var det noe råd. Du nevnte et av dem, det var dette å se på folk, eller skaffte med sammensvoren. Mm. Var det sånne andre sånne teser om hvordan man burde opptre? Ja, det var det. Altså, faren min lærte meg tre ting. Det var det. Det var det siste av tre. Men det første var, si aldri noe i Stortinget. Altså, svar aldri noe i Stortinget hvor du ikke er sikker på at du har fakta korrekt. Og det var jo et råd som passet godt med hans alminnelige holdninger, ikke sant? Men jeg kom jo fort til å oppleve hvor direkte nyttig det rådet var i stortingssammenhengen. Fordi at jeg har jo sett mange statsråder senere, og den gangen, snuble, eller altså vakle, fordi de syns de skal prøve å svare på noe, og håper at de husker riktig, eller håper at de har fått med seg fakta. Og så blir det etterpå da en sak at nei, det var ikke riktig det statsråden svarte, ikke sant? Så blir det stor turbulens. Og nå, med konstitusjonskomiteen og det hele, så viser jo det at denne utviklingen, at du må passe på tingene dine, den har bare gått videre. Men det var et viktig råd. Og det er også kanskje noe som man ikke så ofte tenker på når det gjelder dem som er medlem av regjeringen, at det organet det hele tiden må forholde seg til er nettopp Stortinget. Akkurat. Og da er det da to ting. Det er at hvert regjeringsmedlem skal føle seg komfortabel med at resten av regjeringen er enig med dem og står bak dem når de har sitt forhold til Stortinget. For det var det andre. At disse rådene og denne erfaringen som jeg hadde med meg, den ga jeg jo til alle nye statsråder og alle nye regjeringer. Slik at de slapp, og i hvert fall fikk sjansen til å la være å snuble da. Men det var det ene punktet, dette med Stortinget. Noen gjorde det likevel, ja. Men så var det andre rådet var, husk på at alle de som jobber i departementet er avhengig av å få signaler fra deg og få svar fra deg. Når det ligger notater på ditt bord, så må du ikke la dem ligge og skyve dem til side fordi du har andre akutte problemer å ta deg av. Da blir departementet ditt ineffektivt, og du får ikke gjort den jobben du som sjef har ansvar for. For du har ansvaret for produktiviteten til alle medarbeidere i Miljøverndepartementet. Det var også et utrolig viktig råd, fordi jeg hadde jo ikke hatt noe direkte lederansvar før jeg ble statsråd. Jeg var assisterende overlege,
og hadde en slags lederansvar i forhold til helsesøstrene i Oslo, altså i skolehelsetjenesten. Men jeg var ikke sjefen, jeg hadde en sjef over meg. Nå var det jeg som var sjefen. Og de rådene der var utrolig viktige. Men til nå, det var to, ja. Jo, så var det Trygve Bratteli, ja, som sa, han, jeg spurte han om en ting før jeg gikk den dagen. Hva gjør jeg når jeg skal samarbeide med folk i embedsmenn som har andre politiske holdninger enn meg selv? Bare betrakt dem som dine partifeller, sa han. Og det var utrolig smart. Med andre ord, hvis du da behandler dine medarbeidere med åpenhet og med direkthet, og formidler det du står for og det du ønsker å oppnå, så vil de aller fleste embedsmenn føle ansvar. De vet at de har et ansvar for å følge opp statsrådens og regjeringens politikk. Og de fleste mennesker reagerer da på den måten at de blir lojale overfor den som er sjefen, hvis sjefen gir dem lojalitet og åpenhet. Så det hadde jeg også utrolig glede av, det rådet der. En av de tingene du vel også har møtt, er det alle nye statsråder møter, nemlig at det er ikke noen enkel jobb. Det er ikke en 9-4, det er noe som bare veltes på hele tiden. Altså slite. Kan du si litt om det, og kanskje også at man har også mye makt. Det er mye man kan styre i denne jobben hvis man først bruker det som er der. Ja, det der at det er på en måte, selv den gangen, altså nå er det verre, når det gjelder at det er en heldøgns ansvar å være statsråd. I vår tid, og i min tid som ung miljøvernminister, så kunne jeg stort sett regne med at hvis jeg gikk og la meg klokken 10:30, så ble jeg ikke vekket om natten, jeg fikk sove til 7. Altså, det var et noenlunde anstendig opplegg. Men jeg er redd for at det ikke lenger er tilfelle på grunn av 24 timers mediaoppfølging, sosiale medier. Det er ikke sånn at, ja, det hendte de ringte 6:30 om morgenen, for det var en eller annen ting, og at radioen skulle ha noe til 7-nyhetene. Det hendte. Men de ringte ikke 6, altså. Og de ringte ikke 1, og sånt noe. Så jeg tror nå må det være enda verre. Altså dette døgnpreget av alle ting. Alt går fortere. Alle skal ha svar med en gang. Og da må de som er sjefer for departementene klare å stålsette seg, også i dag. Og ikke svare øyeblikkelig natt og dag på alle spørsmål. Men delegere. For de må skaffe seg ro til å tenke. Ro til å sove. Det er ingen som fungerer etter det man kan fungere, hvis de blir frarøvet søvn og konsentrasjon. Så det er også en veldig viktig ting, at man må tørre, og man må bygge opp seg selv til å tørre og tåle og skjerme seg. Så det er jo en ting som, fordi det er grenser for hva mennesker tåler. Men så er det dette med makt, som du sier. Jeg husker at jeg jobbet jo hardt den første høsten da jeg var miljøminister, fordi det var mye sånn at det var mye foredrag og besøk til trøblede bedrifter og andre og kommuner som ønsket statsråden. Så jeg reiste jo, altså veldig ofte var jeg i Oslo om dagen og på regjeringsmøtene og sånn, og så var det å kjøre av gårde til et reise med fly til et eller annet sted, og komme tilbake samme kveld noen ganger, hvis det gikk, eller neste morgen. Og da ble det, altså, det var mye sånn. Og så helgen var det partimøter og sånn. Så det var slitsomt. Og morsomt. Men da hadde holdt på å bli regjeringskrise, i desember i 74. Så først da la jeg helt til side en tanke jeg av og til hadde. Jeg var sliten. Vi hadde møte hver morgen 8:30, tenker jeg det var, på mitt kontor, med sjefene rundt bordet. Og jeg ledet jo de møtene, og sånn, det var bare sånn, altså, sånn var det. Og så hendte det at jeg tenkte, når jeg var sliten og hadde fått sovet for lite, og det var problemer,
Så tenkte jeg, hvorfor kan ikke jeg la departementsråden lede dette møtet? For en gang skyld. Han var jo der alltid ved min venstre side, sånn. Men jeg foreslo det aldri. Jeg følte at det var ikke riktig. Men etter at vi holdt på å få regjeringskrise, og det var 3 timer hvor vi trodde at regjeringen kanskje måtte gå, og jeg tenkte hva det betyr, hva jeg mister muligheten nå til å påvirke, da skjønte jeg at, Gro, vet du hva, glem det der. Det er en del av rollen, og det er en fordel å kunne lede møtene, og ikke overlate det til andre. Så plutselig snudde jeg da den tanken om at hadde det ikke vært deilig å slappe litt av og til. Den ble borte. Ja. For da skjønte jeg hva som kunne gå tapt hvis regjeringen Bratteli måtte gå av, og at jeg hadde hatt 3 måneder å sette i gang en rekke ting i Miljøverndepartementet som kunne bli borte. Ikke sant? Da sluttet jeg å synes synd på meg selv når jeg hadde sovet for lite. En ting som du så vidt berørte nå, det er jo statsrådens reise, fordi det er jo en fantastisk jobb på den måten at det hele tiden kommer rundt omkring i landet. Ja. I alle miljøer, i fabrikker, i kommuner, du er på sykehus, du er all over. Mm. Og du får da en type landkunnskap som ingen professor i geografi har. Ja. Og hva betyr også dette, denne akkumuleringen av kunnskap om så å si hvor landet ligger og hva landet er? Ja. Også for den politiske skjønnen den kan utgjøre. Ja, det er jo helt avgjørende. Så alle de møtene på arbeidsplasser og med kommuneansatte og i alt det, er jo viktig. Du henter inn hva folk har på hjertet, og du bearbeider det. Men dessuten, de åpne møtene med, altså i parti, og stort sett var det jo partimøter, men de var åpne, så det var jo folk fra andre partier som stilte opp der og møtte opp og stilte spørsmål. Og altså, den der direkte eksponeringen til menneskers spørsmål til deg om alt under himmel og jord. Fordi når det kommer en statsråd som også er nestleder i hvert fall, men det gjelder generelt, men enda mer når du er nestleder, så forventes det at du skal forholde deg til alt under himmel og jord. Alt som har med landet å gjøre, politikken å gjøre, partiet å gjøre, fagbevegelsen å gjøre, verden å gjøre. Og det er jo en utrolig utfordring da, å svare så godt du kan på alle de ulike spørsmålene som kommer fra folk som etter et foredrag stiller spørsmål. Det er den viktigste kommunikasjonskanalen som jeg har lært av. Og hvor der blir du stadig flinkere, både fordi du kan mer og har mer oversikt etter hvert, men også fordi du får trening i hvordan du håndterer kompliserte situasjoner. Det ble nevnt her før vi begynte. Dagali og Veig og Alta. I 1981 så var jeg statsminister, og det var stortingsvalg. Og i august så var jeg i Alta. Og jeg var på befaring oppe i området ved Stilla og hele konfliktområdene rundt disse tingene. Veien som ble stoppet på grunn av kulturminner. Og, ja. Dessuten hadde jeg et svært folkemøte i Alta. Og der var det en av aktivistene, en kvinne, en same, og jeg husker ikke navnet hennes nå, men jeg husker hvordan hun så ut. Hun reiste seg og stilte et spørsmål til meg. På en altså provoserende måte, men ordentlig måte, i det svære møtet. Og så buet forsamlingen mot henne. For det var da, hun var da representant for opposisjon, altså for de som var aksjonister, og som mesteparten av de som var i det møtet, var irritert på, bitre på, og engasjert mot, ikke sant? Og så var det, kom denne buingen, og så måtte jeg, det minner meg litt om det der, du må stå opp noen ganger, ikke sant? Og så sa jeg, hør her, sa jeg, hun har lov å stille dette spørsmålet. Jeg er her for å svare på spørsmål fra alle. Så
som har noe på hjertet. Så jeg måtte på en måte, på en vennlig, men allikevel bestemt måte, sette forsamlingen på plass. For at hun skulle få ørens lyd, for å fremføre sitt antibudskap til det jeg hadde på hjertet. Fordi jeg prøvde jo å forklare hvordan Stortinget hadde vedtatt denne utbyggingen av Altaelven, og hvordan det var blitt redusert betydelig, og de opprinnelige planene var lagt til side, og nå måtte vi stå sammen om at dette skulle nå gjennomføres, og forklarte at man kunne ikke, på grunn av, man kunne ikke stanse lovlig fattede vedtak, og så videre. Altså, men hun var jo uenig og hadde noe annet på hjertet, ikke sant? Men i det hele tatt, det der å forholde seg til forsamlinger, er ikke bare å svare på det de spør om, men noen ganger er det å forholde seg til misoppfatninger, måter å se ting på, det å ikke være demokratisk nok, for eksempel. For det hendte jo, det var ikke bare denne ene gangen, men det bare slo meg nå. Da skjedde det, og da ble det dødsstille selvfølgelig i forsamlingen. Og jeg tror noen av de som da var med på byingen tok litt selvkritikk etterpå. Andre var forbanna for at jeg turte å sette dem på plass da. Men det er mange ting man lærer, ikke sant, som har med håndteringer av sosiale situasjoner å gjøre. Ja, for at et statsrådsliv er jo å lese veldig mye dokumentene som kommer inn, og det er en skal lage stortingsmeldinger og det hele. Men altså denne delen av informasjonsinnhenting, som ikke er fra papirene, ja, men som er fra den direkte kontakten, og som også er et alternativ til meningsmålingene, som man ofte legger stor vekt. Ja. Altså ja, den direkte, nærmest fysiske basketaken. Den er helt avgjørende. Jeg hadde en annen, det var en annen situasjon, jeg husker Ulf Sand. Han var finansminister, men dette var mens jeg var på Stortinget, og det må bety at det har vært før Ulf Sand ble finansminister dette her, for vi var i en faglig politisk konferanse i Fredrikstad. Og det som hadde da skjedd, det var at denne faglig politiske konferansen skulle ha Reiulf Steen og Oddvar Nordli som innledere. Og det var i 79 eller 80. Og da, nei, han var nok finansminister, men han var til stede. Det var poenget. Han var der. Han hadde jo vært i LO, ikke sant? Som økonomisk avdeling i LO. Han var finansminister. Og så hadde da begge disse meldt seg syke. Kom ikke. Og så fikk jeg beskjed fra partikontoret om at Gro, du er nestleder. Nå må du reise til den faglige politiske konferansen i Fredrikstad. Og det fikk jeg vite noen timer før den begynte. Jeg fikk jo ikke forberedt meg og skrevet foredrag eller noen ting. Og så kommer jeg dit, og så holder jeg da et foredrag om den politiske situasjonen, som vi ble det å kalle den. Og så kommer det, la oss si, 20 kraftfulle innlegg fra ulike forbundsledere. Mot, altså med betydelige motforestillinger mot hva regjeringen gjorde, og partiet gjorde, og mange forslag om hvordan alt skulle være annerledes. Ikke bare applaus. Så, nei, det var virkelig litt av et hardkjør. Og så, og det, grunnen til at jeg husker dette, tror jeg er at Ulf Sand var så slått i marken av hva jeg da gjorde. Altså, og fordi han hadde vært så lenge i LO og så videre da, og var finansminister, så gjorde det jo litt inntrykk da, at han ble så imponert som han gjorde. For det jeg gjorde var at jeg sa, ja, nå har jeg hørt dere alle, og jeg har tatt notater på hvert eneste punkt her. Og så analyserte jeg det jeg hadde hørt. At Lars, du sa det. Men Viktor sa det. Og så hørte jeg av flere det. Jeg analyserte hva jeg hadde hørt. Og forklarte hvordan dette ikke hang sammen. Og hvordan regjeringen ikke hadde noen mulighet, og partiet, som måtte ha en helhetlig politikk, hadde ingen mulighet for å høre på alle de stemmene jeg da hadde hørt. Så de fikk liksom en samlet analyse og en litt oppstrekk, ikke sant? Gjennom måten jeg kommenterte tingene på. Og så kom jeg selvfølgelig med politiske signaler og standpunkter og forklarte hvorfor vi mente det måtte være A, B og C. Og ikke det E og F som de kom med der. Ja.
Men det var viktig at Ulf Sand var til stede og sa det han gjorde. Fordi jeg skjønte da at jeg hadde lært meg noe altså gjennom erfaring som var veldig nyttig og som Ulf så hvor viktig var. Så det gjorde at jeg fikk større selvtillit på å gjøre det på denne måten. Det kom intuitivt, men det var deilig å få en tilbakemelding på at det funket. Fordi han snakket jo også med folk i korridorene, pausen og så videre. Så det var ikke bare Ulf, men også de fagforeningsgutta var egentlig glad for at jeg hadde svart som jeg gjorde. Og det fikk jeg tilbakemelding gjennom Ulf. Så hver gang jeg senere da var i et stort forbund, LO-kongressen eller et eller annet sted, hvor akkurat vår partilandsmøter, hvor akkurat disse tingene skjer, så hadde jeg økt min egen tro på hvordan du best håndterer det, slik at det blir en læreprosess for alle som deltar i en sånn diskusjon. Ja, de og de standpunktene. Ja, her er svarene, og hvorfor er svarene sånn? Du må forklare hvorfor svarene er annerledes. Så flere av de som sitter i forsamlingen får med seg mer av den helhetstenkningen som faktisk må til når du skal styre et samfunn. Ja. Nei, jeg har ikke lyst til å forlate det før vi forlater det i departementet, og det er 1977, og Brannvann-ulykken. Fordi det var vel kanskje mer enn noe annet enn bilene som lanserte deg, ikke bare i det norske politiske miljøet, hvor du allerede var litt kjent, men også internasjonalt. Kan du si litt om både hva som skjedde, og hva du gjorde, og hva du lærte? Ja, det var jo dramatisk, for jeg sa det at stort sett i min statsrådstid så kunne vi sove mellom 11 og 7. Men den dagen da Bravo-ulykken skjedde, da utblåsningen begynte, så var jeg i et bryllup. Dette var altså da en ulykke som skjedde i Norge. 77. I 77, og en svær utblåsning med brann på den plattformen. Ja, og så... Ja, det brant ikke, Gudmund. Det blåste olje rett opp i... Ja. Men jeg var i et bryllup, og dette var, jeg tror det var en lørdag, rett og slett. Så det var jo ikke akkurat det gunstigste tidspunktet å få akutte kriser, men sånn var det. Klokken var 12 da det ringte. Ja, det er Olav Setersdal. Det var departementsråden. Og jeg skjønte at, jaha, her er det... Nå er det noe på gang, altså. For de siste ukene, faktisk de siste ukene og månedene før dette tidspunktet, så hadde jeg kjempet igjennom at vi skulle ha et sterkere, vi, regjeringen, skulle ha et sterkere hånd over oljevernberedskapen, overfor selskapene. Så heldigvis var kongelig rest godt, og den hadde passert bare 2-3 uker før det skjedde. Slik at det lovverket som vi hadde å håndtere utifra var styrket. Så ringer det til meg, og ja, det er utblåsning på Bravo-plattformen. Ja, sa jeg, hva er skjedd nå? Hans Christian Bugge er på vei til Stavanger. Han var sjef for Statens forurensningstilsyn. Og som jo hadde en sentral jobb i forhold til forurensning og sånn. Og så sa jeg, jeg stilte noen spørsmål og ga noen direktiver til Setersdal. Og så var det neste morgen, ja, så orienterte jo jeg statsministeren samme natt, og neste morgen, tidlig morgen, så møttes vi for å avgjøre hvem som skulle ha ansvar. Jeg hadde satt i gang det hele, men hvem av regjeringsmedlemmene skulle ha ansvar for aksjonen. For det som sto i kongelig rest, det var at regjeringen skal utnevne en ansvarlig statsråd i forhold til en sånn ulykke som heter. Men da hadde jo jeg allerede satt i gang og sendt Bugge og gjort, altså, bekreftet alt det som da... Og da så tror jeg faktisk at... Jeg tror at Bjartberg Gjerde var, altså hans system var veldig opptatt av at industriministeren skulle være ansvarlig for denne aksjonen.
Men jeg tror faktisk at Bjarte Meier Gjerde kanskje var litt lettet over at Oddvar Nordli da sa, jeg tror kanskje det er greit at Gro gjør dette. Hun har startet noe. Og han sa ikke det som jeg, du vet, når du ikke kan engelsk, og du skal forholde deg til Filius Petroleum og verdens journalister og alt, hvor det var jo allerede full rulle med folk på vei til Stavanger og alt. Dermed fikk jeg det som jeg mente også det var riktig, fordi vi hadde jo argumentert for at når det gjelder å verne miljøet og bekjempe forurensninger, så er det Miljøverndepartementet som skal være ansvarlig myndighet overfor Filius Petroleum. Så vi hadde jo den holdningen i departementet, så jeg hadde den. Men det ble da slik at Oddvar Nordli stemplet gjennom at det ble meg som fikk ansvaret. Og det var litt av en rulle de neste 10 dagene, altså. Fordi det var jo ikke, gikk jo ikke mange timene før opposisjonspolitikere i Stortinget begynte å slenge med leppa. Og kritisere at utblåsning var kommet, si at Miljøverndepartementet hadde ikke fulgt opp den politikken som skulle vært her, og vi fikk kjeft allerede. Før noe var klarlagt om hva som egentlig hadde skjedd. Så jeg måtte jo ha mange ting, mange tanker i hodet samtidig. Det var å lede aksjonen og ta de beslutninger som måtte gjøres for at dette ble gjort skikkelig i Stavanger. Men dessuten forholde meg til Stortinget. For der var det spørsmål, og det ble satt opp egen utspørring av statsråden og det videre. Mens det hele foregikk, altså før vi var ferdige med å håndtere ulykken, så var presset fra Stortinget så sterkt om at statsråden skulle orientere. Ja. Men det jeg husker, det jeg gjorde da i den redegjørelsen, som selvfølgelig finnes i Stortingets arkiver, det var at jeg gned inn alt som var av vedtak, stortingsbehandlinger, altså hva var fundamentet for den forvaltningen og den politikken vi førte. Den hadde flertall, enten enstemmig eller med betydelig støtte bak i Stortinget. All lovgivning, alle budsjetter. Så de som da herjet med meg i Stortinget, det var veldig interessant å se, fordi den redegjørelsen var jo veldig grundig gjennomarbeidet. Og jeg holder den, og jeg tror et par steder jeg også siterer noen av kritikkspørsmålene eller kommentarene som har kommet, og setter den på plass i selve redegjørelsen. Men jeg tror nesten ikke jeg har opplevd noen gang et sånn, hvor det liksom klapper sammen i salen, ikke sant? Alle de som hadde vært svære i kjeften, de falt totalt ned. Og da, det var så en sånn lettelse å føle at, hør her gutter, hva er det? Ja, hva er det dere har prøvd dere på nå? Ikke sant? Her har vi orden i papirene våre. Vi vet hva vi driver med. Og så gikk det en uke eller 5 dager til, ikke sant? Og så kom jo Redde der og disse fra Gulf av Mexico, disse som kunne stoppe sånne utblåsninger, som hadde erfaring fra Gulfen. Og da de klarte å stenge, da var det natt til 1. mai. Og den lettelsen vi hadde alle sammen som satt og skrev 1. mai-taler og skulle reise rundt i landet med utblåsningen på, da kunne vi legge talen til side. Og ja, den opplevelsen i Bergen den der 1. mai, da var jeg helt. Vi gikk, det 1. mai-toget hadde aldri vært så stort. Folk stilte opp. Og det var en jubel i Bergen. Alle var så lettet, ikke sant? Ikke bare jeg, men alle nordmenn hadde jo fulgt daglig på TV, og alle var engstelige. Så lettelsen var enorm den gangen i Bergen. Og da snakket jeg om Dagali og Veigberg, for eksempel. Det var 77 nemlig. For da var den der også mine, de to temaene var utblåsningen og vår oljevirksomhet. Og at vi venter med å gå lenger nord. For det hadde jeg stoppet samme vår, og gå videre nordover før vi hadde oljevernberedskapen i orden. Og så hadde vi Dagali og Vei på dagsordenen. En ting jeg
kommer tilbake til daglig av deg, men det en ting du ikke gjorde under Davo-ulykken. Det var å ringe til PR-byrå. Nei. Det var ikke noe som het det den gangen. Nei. Var det det? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Nei. Det var ikke noe sånn. Det var ikke noe å ringe til, men på den andre siden så var det så slik at det man er forutsatte, det var at i en krisesituasjon, så må den som øverste leder kunne håndtere krisen uten å søke på ja. Andre steder. Ja, og det var det som skjedde. Ja, ja. Så. Jo, og så var det som sa, jeg sa jo dette med at internasjonale presse, det var jo 200 eller noe sånt, internasjonale pressefolk i Stavanger. Og det hadde jo aldri Norge opplevd før. Det var, og derfor gikk pressekonferansene på engelsk. Og jeg var jo vant til, fordi jeg hadde vært det året på Harvard og var vant til å håndtere engelsk som norsk nesten da. Så gikk jo det glimrende det, og heldigvis. Men jeg sov nesten ikke. Jeg sa det at jeg mener alle må passe på å få ja, 7 timer søvn. Men da, den uken, eller de 9 dagene, så gikk ikke det. Det var mange netter hvor jeg bare sov 2 til 4 timer. Jeg lærte da noe annet om meg selv. Det er at når du må, og i hvert fall over kort tid, så kan du klare deg også uten nok søvn. Jeg gikk ned i vekt. Mange kilo. Altså, jeg så jo penere ut. Jeg var alminnelig slank, men det er klart at når du gikk ned 3-4 kilo på en uke, så du bare enda friskere og mer opplagt. Så jeg bare gredde håret og tok med levesitt og sov lite og jobba på. Og så gikk det. Det var altså, jeg sier også flaks da. Ja. Da er det så bra overlykken, kan være et alternativ til Grete Rode. Ja. Det hemmelige jeg kaller den mest maskuline av alle dyder, det er Grace Under Pressure. Ja. Og det var ja. Det som vi så høy grad beviste her. Akkurat. Ja, jo. Ja. Så dette var altså det bra ulykken, og det er altså at den gang hadde han statsråder og andre som kunne klare seg uten First House, og det var den skjøpte rent litt i går tid. Men så var det slik at et par år senere, så ble du mer og mindre satt ut av regjeringen. I 79. Ja. Hva var det som skjedde? Ja, jeg, altså, det var jo slik at det var mye motgang for parti og regjering fra det, ja, fra 78 i hvert fall. Altså vi vant valget i 77, og fra 78 og utover så ble det stadig verre. Det ble vanskelig. Det måtte også gjennomføres innstramninger. For man hadde svingt litt for mye med liksom pengebingen da, frem til 77. Og det hadde også litt sammenheng med at Per Kleppe mente, fordi man da hadde en situasjon hvor det kunne begrunnes også, at man kunne investere i infrastruktur og unngå arbeidsledighet og så videre. Men det gikk, og så ble det for mye støtte til gammel forurensende industri. Selektiv industripolitikk? Ja. Og dette... Det utover i 78-79 så ble dette veldig vanskelig, både i fagbevegelsen, parti og regjering. Og så var det jo slik at Oddvar Nordli var statsminister og Reiulf Steen var partileder. Og det ble litt sånn at folk snakket om hvem av dem skulle egentlig være sjefen. Og det var, når det er dårlig stemning så, ikke sånn, så leter du etter syndebukker. Så slo de to seg sammen. Og nå må vi kjempe for vårt felles liv. Det var det som skjedde. Og så holdt de meg utenfor. De lot være. Jeg var nestleder, men jeg ble ikke innkalt til partisekretær Leverås. Han fikk beskjed fra Reiulf Steen og Oddvar Nordli om å innkalle de møter hvor nestlederen ikke var invitert. Det skjedde da flere ganger, den, som jeg vet etterpå, den høsten 79. Så endte det med at de tok beslutninger om å gjøre endringer i regjeringen, og inkludert å sende meg til Stortinget. Sånn at, og det var, fordi nå skulle Reiulf var ikke statsråd, han skulle inn i regjeringen, så Oddvar Nordli og han kunne være begge i regjering og være, altså, samarbeide, sånn at den spliden som delvis pressen også skapte, men den var nå delvis der også, men de slo seg sammen i regjering
og da måtte gro ut. Og det du kunne begrunne det med, det var at når formannen er i regjering, så må nestformannen være i Stortinget. Så du hadde en saklig begrunnelse. Det var ikke en god begrunnelse? Nei, den hadde nok andre sidehensyn enn akkurat det. Men for meg var det jo en gudslykke. Jeg var ikke noe happy, men det er klart at jeg lærte da Stortinget å kjenne innifra. Og hvis jeg hadde blitt statsminister i 81 uten å ha hatt mitt daglige virke i Stortinget i halvannet år, som jeg da fikk, det hadde jo vært en mye mer krevende oppgave for meg enn det nå ble. Så det var, for meg var det en fordel. Ja. Og i Stortinget fikk du jo sentrale verv. Ja, det gjorde jeg jo. Jeg kom. Først så var det i finanskomiteen, men jeg var medlem. Og det synes jeg var det eneste naturlige, fordi jeg hadde jo ikke trening fra Stortinget, og Gunnar Berge, tror jeg, var formann i finanskomiteen da. Og det var jo kjempefint, og så var jeg der et halvt år eller noe, og så ble jeg leder av utenrikskomiteen. Men dette her, det ga meg en flying start da jeg da ble statsminister i 81. Og det skjedde da i januar, og Arbeiderpartiet var gått tilbake. Jeg husker at Oddvar Nordli den gangen fikk et spørsmål på en pressekonferanse da de hadde vippet under 30% om Arbeiderpartiet var nådd bunnen. Og da svarte Oddvar Nordli, nå ligger vi under bunnen. Huff da. Ja. I januar, slutten av januar, så var det også slik at Nordli valgte å gå av, og de innkalt til et møte om hvem var det som skulle overta. Ja. Og det var jo da en periode... Det var hjemme hos Trygve Bratteli. Ja. Hva var det som skjedde i den perioden? Fordi utfallet av denne prosessen ble jo da at du kom tilbake som statsminister i første regjeringen. Nei, jeg har jo skrevet om dette, men jeg mener jeg kan jo gjenoppleve det at Rolf Hansen tok kontakt med meg. Og Rolf Hansen var... Rolf Hansen var forsvarsminister. Men han var en av dem som da var blitt omtalt i avisene som en mulig etterfølger, for det med at Oddvar Nordli var syk og var sykemeldt, det var kjent i flere uker. Så det var mye spekulasjoner i pressen om når det kanskje ble regjeringsskifte og så videre. Og da var det med Rolf Hansen og Bjartmar Gjerde var liksom to forslag som, og som jeg tror folk refererte til at, altså i avisene. At det var dette Oddvar Nordli trodde var den beste løsningen. Så Rolf Hansen tok kontakt med meg. Og ba meg komme til hans kontor. Så vi kunne prate. Og det gjorde vi. Og han spurte meg hva jeg syntes. Du er nestleder, sånn. Jeg synes det er du som først og fremst må mene noe her. Fordi alle sentrale personer som var involvert her var klar over Oddvar Nordli gikk og Reiulf Steen kunne ikke komme. Det var alle enige om. Hva Reiulf selv mente vet jeg ikke, for det sa han aldri noe om. Men jeg mener, det var på en måte opplagt. Så... Og da var det spørsmål, derfor var det liksom, skulle det bli Rolf Hansen eller Bjartmar Gjerde og så videre. Og det var de to som fagbevegelsen, de fleste, de sterke lederne og sånn, mente var kanskje var det naturlige. Men Rolf mente at dette var tvilsomt, og spurte meg som nestleder hva jeg synes. Og så sa jeg det at jeg synes det er vanskelig at ikke partiet skal ha en hånd med i det valget der. At det skal bare komme en slags dekret. Det er jo partiet som skal stå bak en ny regjering. Og ingen er blitt spurt, heller ikke sentralstyret. Ikke sant? Ingen var spurt. Da skjønte jo da Rolf det som jeg tror han mistenkte. Hva jeg mente. Nemlig at det var ikke riktig at gutteklubben nå skulle bestemme hvem som skulle overta. Uten å bry seg om hvem som var tillitsvalgte og... Og, sånn. Og så i det møtet som var, så foreslo Rolf Hansen meg. Det var jo det som skjedde.
Hjemme hos Bråthen. Hjemme hos Bråthen. Og da hadde ikke han varslet noen på forhånd om det. Så da ble det hakeslepp. Ja. Han de hadde sett? Ja. Han var utsatt, han var satt på i hodene til både Oddvar Nordli og Trygve Bratteli, tror jeg. Sånn i utgangspunktet. Fordi at, men jeg tror først, Trygve Bratteli hadde jo ofte sånn at han holdt seg unna hvis han ikke hadde ansvar, og han hadde jo ikke det. Han var parlamentarisk leder, han var ikke tillitsvalgt i partiet, ikke sant? Og han var veldig formell, så han var forsiktig. Men han hadde blitt informert om hva Oddvar Nordli trodde han hadde avtalt med Rolf Hansen. Ja. Så derfor ble at Rolf Hansen kom med et helt annet forslag en overraskelse for alle. Før vi går over til den første regjeringen din, hvordan er det i de situasjonene hvor man har interne konflikter, og du ikke helt vet hvordan de rundt deg stiller seg, og du har blitt flyttet over til Stortinget? Vi har et norsk ord som heter «å markedsdeles». Og det kan jo ofte skje i de situasjonene hvor man ikke vet hvor man tar opp, og om de treffer avgjørelser som rammer en selv, og man tar ikke helt og skaffer seg overblikk over en slik situasjon. Er man også da i stand til å sove de 7 timer om natten? Ja, jeg tror stort sett jeg klarte det, men det var akkurat, jeg tror nok at akkurat de, liksom, de par dagene der i 79, da dette skjedde, og hvor jeg følte at begrunnelsen for det som skjedde ikke var til partiets beste engang. Jeg var ikke sikker på at dette var den riktige løsningen. Så var det litt sånn slitsomt, men det var slitsomt en dag eller to. Jeg er helt sikker på at jeg sov 5 timer. Men ikke sant, det var ikke perfekt da. Men så begynte jeg, så satte jo jeg i gang i Stortinget. Og begynte å gjøre det jeg skulle gjøre der. Og gjorde meg engasjert og opptatt av det, og satte meg inn i ting, og snakket med de andre i finansfraksjonen, og de andre. Jeg ble kjent med miljøet, og jeg brukte all min tid på det. Og så ble det en selvfølge ganske fort da, hvor jeg var. Ja. Den første jobben en statsminister får, er jo å sette sammen en regjering, og det er jo en veldig viktig lederoppgave. Hvordan er det man setter sammen en regjering? Og det er samtidig en beslutning som man ikke treffer alene, men det er mange som er med. Så kan du si litt om den oppgaven det er å sette sammen i en regjering, det teamet du skal jobbe med, og hvilke hensyn man må ta. Nei, det er jo en vanskelig og spennende oppgave. Men jeg tror at, altså du kan si den første gangen der, i 81, så var det for meg en selvfølge at siden vi var i februar, før jeg tiltrådte, var 4. februar, og vi skulle ha stortingsvalget i september, så var det en selvfølge for meg at Oddvar Nordli var sykemeldt, han gikk ut, hans regjering ble avsluttet, og jeg trådte inn i hans sted. Sånn opplevde jeg det. Det ble ikke som å danne en ny regjering. Jeg skulle være statsminister frem til valget, og så fikk vi se hva vi klarte, ikke sant? Og dermed så var det først og fremst, er det noen her som ønsker å tre ut? Er det noen her som har gitt uttrykk for det? Er det noen her som av en eller annen grunn bør tre ut? Jeg tenkte jo på det også. Men det ble egentlig de som hadde lyst til å benytte anledningen til å tre ut. Så dermed ble det Berrefjord og Skytøen som ba om, jeg snakket med statsrådene da over en dag eller to om dette her. Så den første, men så snakket vi med resten av partiledelsen og la frem forslaget og sånn. Men det var jo en enklere prosess, for da var det bare, er det noen her som skal erstattes? Jeg skal overta etter Oddvar Nordli. Sånn opplevde jeg den. Men du spør jo kvinnebevegelsen og AUF i tillegg til partiledelse, og så legger du frem forslaget for sentralstyret. Og da kom Kari Gjesteby inn, og Bjørn Skjev. Og fagbevegelsen selvfølgelig. Vi snakket jo også med Thor Halvorsen den gangen om det. Og samtidig er det slik at regjeringen også på et vis må være et representativt organ, så man står ikke fritt til å velge. Nei, så hvis vi nå tar neste gang da, denne var spesiell, jeg trådte egentlig inn
i en regjering som var avgått og valgte å ikke lage noe helt nytt. Men så i 86, da jeg neste gang blir statsminister, så er det jo å lage en regjering fra bunnen av. Og da, det er klart at den regjeringen jeg hadde i 81, den var preget av at du hadde folk med ulik bakgrunn. Det er klart. Det var folk fra ulike deler av landet. Det var folk fra fagbevegelse med bakgrunn der. Og den typen brede hensyn, den var etablert, og den holdt jeg meg til. Det jeg la til i tillegg var jo da det at her skal det være halvparten kvinner, eller i hvert fall 40% kvinner, for første gang. For det hadde jo aldri vært mer enn 4 statsråder som var kvinner. Eller med inkludert meg som statsminister, bare 4. Så jeg økte kvinneandelen med 1. Det var det eneste jeg fikk til i 81 da. Fordi det var 2 menn som gikk ut, og kom Kari Gjesteby inn. Men da startet jo jeg med, ja, her skal vi ha 8 av 18 skal være kvinner, i hvert fall. Det var et nytt grep som skulle legges til i tillegg til de andre hensynene. Men de kunne jo ikke oppheve de andre hensynene, så de måtte jo ha folk som representerte faglig bakgrunn, og folk fra ulike deler av landet, så jeg hadde jo det samme helhetlige puslespillet å forholde meg til. Du har fortalt at du satte inn en del av kandidatene. Når vi hadde ja. Listen over dem som kunne tre inn i regjeringen, ja. Og så satte du den O som, så vidt jeg skjønt, står for Oslo, og det kunne være tanken. Nei, det er klart, det var jo et veldig problem. Jeg husker på et tidspunkt så var det enormt press fra Oslo om å få OBOS-sjefen. Han er fortsatt OBOS-sjef i dag, det er jo interessant. Om at han skulle inn i regjeringen. Og jeg husker Eldrid Nordbø var så oppgitt over meg at jeg ikke kunne gjøre det. Men jeg sa, men Eldrid, se på antallet med O her. Vi kan ikke ta en til. Men hun visste at han var dyktig og mente at han bare ville bli en god statsråd. Og da lot hun det gå foran akkurat da. Men jeg måtte stå imot, selv om jeg var enig med henne i de andre kriteriene. Det er klart at du kan ikke filme. Men så er det jo en ting som er litt urimelig da. Du ser det jo nå med Tajik. Altså, hun er født og oppvokst i Stavanger. Og hun snakker klinkende språket der borte. Men det brukes mot henne at hun er fra Oslo. Og grunnen til at hun er fra Oslo er at hun har vært på Stortinget en del år. Altså, det er litt urimelig. Men sånn er det. Så vi ser at det er fortsatt sånn at du blir kalt Oslo med en gang du har flyttet hit, selv om du flytter hit på grunn av et verv, så blir du belastet med å få O ved siden av navnet ditt. Ja. Det er to litt store temaer vi skal ta mot slutten, men, og det er hvordan en regjering arbeider, og det andre er ditt internasjonale arrangement, fordi vi har bare snakket nå så å si om norsk historie. Men en liten innsmett før det, en liten kile, Gro Kåre. Ja. Kan du si litt om hva det består i? Det er jo en sånn legendarisk periode med mange debatter. Mm. Og hvordan ser du på den? Så du på den da? Ja, altså, du kan si det at jeg hadde vel den holdningen da allerede i 81, at jeg var statsminister og partileder. Vi går til valg i 81. Og da må jeg stille opp i den type debatter hvor du har Høyre-lederen som hovedmotstanderen. For Høyre hadde jo kommet opp i rundt 30% på meningsmålingene. Og det var en høyrebølge i Norge da. Så det der liksom å tenke at du kunne la være å ta konfrontasjonene og liksom ligge litt lavt og sånn, det var ikke tema. Nei. Og så var det jo fjernsynets gjennombrudd i politikken, skjedde på mange måter ordentlig da, på 80-tallet. Og disse debattene som vi hadde, De var krevende, men jeg opplevde at de var nødvendige. Og at jeg måtte stå opp for det Arbeiderpartiet sto for. Og det var min rolle, for det var jeg valgt til, og det måtte jeg gjøre, ikke sant?
det var krevende. Men det var vel også en kjønnsdimensjon her? Jo, og det var det jeg skal frem til. Altså, jeg var kvinne, jeg var leder, og jeg skulle stå opp og gjøre det som forventes av meg da. Men så var jo denne mannen 12 år eldre enn meg. Og han var mann. Han var fra et borgerlig miljø, og han var høyremann. Og han var jo langt mindre liberal enn det mannen står frem som i dag. Så de som har sett, de som er unge her, og som bare har sett en helt annen variant av Kåre Willoch, de skjønner selvfølgelig ingenting av hvordan det var på 80-tallet. For da var han arrogant, knalltøff, og han utnyttet direkte og indirekte det forholdet at jeg var kvinne. Fordi han visste at de fleste som var over 40, og det var de fleste av Norges befolkning som fulgte med på TV, de var ikke vant til at det var kvinnelige ledere, så jeg tror han var klar over at fru Brundtland, sa han til meg, på TV-skjermen. Ja, men fru Brundtland, det sa han til og med da jeg var statsminister i 81. Altså, han sa ikke statsminister, sånn som du tiltaler alltid. Enten det er den ene eller andre partibakgrunn, så er det høflig når, hvis man tiltaler hverandre på den måten, at man bruker statsminister. Han sa fru Brundtland. Ja. Og det var altså, det kokte i meg, vet du. Og så lærte jeg da etter hvert. For til å begynne med, så skjønte ikke jeg hvor sterkt TV-skjermen virker. Når du viser ditt engasjement og din irritasjon. For det syns i blikket og i mimikken, ikke sant? Og så det tok et par år, tror jeg, før jeg fullt ut klarte å håndtere Kåre Willoch. Og da, fra da av, gikk det oppover. Jeg fortalte at det skjedde i Svalen, der Per Vassbotten ledet et radioprogram. Og for første gang ble det plassert ved siden av hverandre, og gikk over for hverandre. Så da slapp du å se på ham. Og det hjalp, ja. Ja, helt riktig. Det hadde jeg glemt. Det er helt riktig. Men det var det å lære seg de der tingene, at gro, pust dypt, ta det med ro, smil, og overhør en del av det han sier. Altså, ikke sant? Jeg følte ansvar for å svare på alt han slang ut. Og det er gærent, skjønner du. Det er gærent. Det skal man ikke gjøre. Man skal plukke. Og det lærte jeg av Johan Jacobsen. Johan Jacobsen var en av de i Stortinget som jeg ble kjent med og hadde en del samarbeid med. Johan Jacob var da formann i Senterpartiet, som leder i Senterpartiet. Og han var parlamentariker, og han ble jeg kjent med, og fordi han tilhørte et av mellompartiene, både han og Bondevik, brukte jeg tid på å bli kjent med. Fordi at dette er viktige støttespillere for Arbeiderpartiet, potensielt uansett. Dessuten hadde vi en del saker hvor vi hadde felles syn allerede, ikke sant? Og da, men Johan Jacobsen sa en gang til meg da, Gro, lær deg å ikke ta alle ballene. For da sa jeg med et hjertesuk en gang, vi satt og la kaffe sammen, sa jeg, herlighet, altså var den saken der. Og nå er 10-20 pressefolk etter meg, alle skal ha intervjuer, og de skal ha svar på alt under himmelen. Men Gro, sa han, velg hvilke baller du tar. Bare la en del av dem være. Det er irriterende, sa han. Du blir slått av de ballene, og du syns du må kaste alle tilbake. La noen av dem falle til bakken. Det var et godt råd. Og det kom fra en partileder i et annet parti. Litt om regjeringens arbeid da du ble statsminister, så er jo også hvordan man leder regjeringens arbeid og får regjeringen til å fungere også en veldig viktig oppgave. Som team, ja. Som team. Og hvordan er det man får det til? Og for å gi deg bare et stikkord her, det som lett kan skje, det er jo at en regjering faller fra hverandre i fraksjoner. Hvordan håndterte du det?
problem? Ja, nei, når det begynte å oppstå, det var jo du spilte jo en rolle i det der. Du var jo vant til å drive med forskjellige ting. Så du gjorde jo det. Du bidro til det. Men altså, jeg skal fortelle dere, Gudmund både bidro til det, og han lot seg lære opp, eller hva skal jeg si, invitere til å tenke på det på en litt annen måte. Så jeg kalte inn Gudmund en gang, og sa det at Gudmund, vet du hva, det der som du og Tove og Mats Sandemann driver med nede i hjørnet der. Balkan, det er det. Ja. Det må du tenke på at det er ikke fornuftig. Fordi at det er ikke, da kan det bli flere fraksjoner. Altså, du har et kollegium, og så sitter disse tre nederst der. Og det betyr jo at de er noen av de yngste, altså de sist innkomne statsråder. Så sitter finansminister og utenriksminister og andre nedover sånn. Og det de hadde gjort, det var at de begynte å samarbeide før regjeringskonferansene. Du hadde regjeringsnotater, de er viktige. Alle leser regjeringsnotatene og danner seg sine notater i dem, eventuelt har en holdning eller tenker, den der gidder ikke jeg å engasjere meg i, det kan være. Men der hvor du er engasjert i, og de fleste vil jo være det i de fleste tilfeller, så danner du deg en mening hjemme når du har lest disse notatene. Og så kommer du, og så har du dine kolleger som du respekterer, som folk med ulik bakgrunn, og som har mer og mindre å tilføre i ulike saker. Og så lytter du, og så konkluderer regjeringen etter å ha hatt en slags gjensidighet i måten å forholde seg til det du skal ta stilling til. At alle er på like basis. Og det som da, når sånne fraksjoner kan oppstå, så kommer du jo da, hvis tre personer har samarbeid på forhånd, og blitt enige om en bestemt måte å forholde seg til det på, så blir det ikke enkelt individet som forholder seg til sine regjeringskolleger. Da blir det et spill mot resten. Og det som jeg så dette skje, og så tenkte jeg, jeg trodde at det var best å snakke med Gudmund av disse tre. At du var den som ville skjønne det best. Og dessuten så hadde jeg jobbet mer med deg tidligere. Men da hjalp Gudmund til, han forsto det, og han sørget for at det der da i hvert fall ble betydelig avdempet. Men det er en viktig ting at man i en sånn regjering er stiller på egen kjøl, med egne holdninger og meninger, og har lest dokumentene og vite, fordi du har det ansvaret å bidra til at analysen av det man bør gjøre eller ikke bør gjøre, eller å komme opp med nye løsninger. Hver enkelt har det ansvaret å gjøre det. Og alle er regjeringsmedlemmer og rådgivere til statsministeren samtidig, ikke sant? Og de representerer partiet. Alle har også partibasis. Og det er slik at vi er tillitsvalgte. Og det er summen av det vi kan bidra med som teller. Jeg skal snakke om to ting som jeg synes var slående med din måte å lede regjeringen på. Det er mange ting jeg kunne snakke om. Men det ene var at du selv sa lite på regjeringskonferansen, og du sa det bare når det var noe på slutten, når det var ting vi andre hadde oversett. Og det var da slående den veldige vidvinkelen du hadde, at det var altså da enten koblinger som vi hadde oversett, eller informasjoner som vi ikke hadde fått med. Ja. Så det var det ene. Det andre, det var altså å treffe beslutninger. Mm. Og jeg husker en gang hvor det gikk rundt bordet, og folk sier at dette er en veldig vanskelig sak, og de fortalte hvorfor det var en vanskelig sak, og dette gikk etter den ene etter den andre. Og så til slutt så avbryter du, og så sier du, ja, dette er en veldig vanskelig sak, så derfor tar vi den med en gang. Ja, nettopp. Så kan du kommentere? Ja, nei, altså, ikke sant? Det er nemlig det at analysen, og det som Olav noen ganger kaller, Gro, nå graver du opp hele jordet før du tar beslutning. Altså, for jeg gjorde det, jeg snudde alle steiner og ville være sikker på at vi hadde sett alle sider ved en sak. Men når det var gjort, og hadde samspill med andre om å gjøre det riktig, så skulle det fattes beslutning. For det er resultatene som teller, og det er framdriften. Og det at du faktisk får gjort noe. Altså, og det å utsette ting, noen har tendenser til å gjøre det for mye. Det hender at saker løser seg når du utsetter ting.
Men da må du ha en analyse om hva det er som tilsier at den bestemte saken kan løse av seg selv. Det må ikke bare være at uff, det er ubehagelig, vi skyver den foran. Det lønner seg ikke. Det får du svi for etterpå. Den andre siden ved det der, altså hele denne brede diskusjonen, og hvorfor jeg var stille lenge, mange ganger, det var for at jeg ville ikke gi føringer om hva jeg syns. For da ville jeg jo stoppe mange av statsrådene i å komme med det de hadde på hjertet. Så noen ganger når noen ikke sa noe, og hvis det var en viktig sak, så stilte jeg jo spørsmål. Du, jeg har ikke hørt fra deg. Gunhild, du har ikke sagt noe. Jeg bruker Gunhild Øyangen. La oss si det var en sak som ikke sånn sentralt hadde noe med landbruk å gjøre. Og så hadde hun ikke sagt noe. Så sier jeg, Gunhild, jeg vil gjerne at du også sier hva du mener. Så vi alle har fått en sjanse til å bidra her til hva som er riktig å gjøre. Så det gjorde jeg også. Og det var for at det skulle være regjeringen som sto bak, og ikke bare at jeg hadde bestemt hva det var. Regjeringen hadde bestemt. Og jeg hadde hjulpet regjeringen til å fatte beslutning, fordi vi hadde analysert tingene og gjort det sammen. Men fordi etter at en sak er vedtatt i regjeringen, så har den et liv fremover. Det kan være en stortingsmelding, en stortingsproposisjon, den skal budsjett, hva som helst. Den skal videre og slåss for i Stortinget. Og hvis ikke alle da er bak det vedtaket, og har satt seg inn i hva det dreier seg om, så blir vi en dårligere forsvarsallianse og kampallianse for å få den saken gjennom til slutt, med flertallet bak, og med best mulig resultater. Det var jo også et hensyn der at du ville at de som var uenige skulle si fra om det høyt med de andre til stede, slik at de ikke senere skulle så si. Jo, det var da, det kommer i tillegg. At jeg opplaget jo tidlig at enkelte hadde den tendensen at de, og det lærte jeg jo selvfølgelig mens jeg var statsråd selv, altså på 70-tallet, at folk hadde sittet stille og ikke sagt noe i regjeringskonferanse. Og så begynte det å blåse noen måneder eller et år senere om en sak som regjeringen hadde fremmet, og som det ble uro og bråk om. Og så sa de, nei, men jeg var ikke enig i den beslutningen. Da fikk jeg vondt i magen, og jeg tenkte, nei. Det er bedredent. Så det, altså jeg ville gjøre hva jeg kunne for at det ikke skulle skje i mine regjeringer. Men jeg hadde lært det ved å se at det skjedde. Og hvilken negativ, destruktiv virkning det har. Vi får ta en kort spørsmål til slutt. Vi kunne ha på i 2 timer og gått over til din andre karriere internasjonalt. Og det var altså da i 96 at du gikk av som statsråd. Og så etter hvert så tok du deg over som generaldirektør i Verdens helseorganisasjon. Hva er den viktigste forskjellen mellom det å lede en regjering og det å lede en slik internasjonal organisasjon? Jeg tror kanskje det viktigste forskjellen er at du har større beslutningskraft og mulighet i et nasjonalt system, hvis du bruker det. Altså hvis du jobber ordentlig med å være statsminister, og med dine kolleger, med å få gjennomført reformer og tiltak og budsjetter, og styre politikken. Du kan gjøre det i betydelig sterkere grad når du er en nasjonal leder, enn når du leder en løs sammensatt organisasjon, hvor du har over 190 enkeltland som representerer sitt land. Fordi blant annet budsjetter, du hadde jo aldri noen garanti for at de pengene som ble vedtatt i et budsjett faktisk kom inn. Det fantes jo ikke straffetiltak for de land som ikke betalte sin kontingent. Altså, det var mange sider ved dette som var mye mer krevende sånn sett. Men det som jeg da forsto, det var at jeg måtte bruke min erfaring til å bringe verdens helsesaker opp på den politiske dagsordenen på en sånn måte at helseministrene også hadde støtte fra stats- og utenriksministre i de ulike land til å gjøre mer for internasjonal helse.
Altså jeg måtte bringe det opp på et nivå hvor, hvor helsesaker ble en del av en internasjonal debatt. Fordi da økte styrken til helseministrenes stemme på tvers av verden. Strukturere debatten på en annen måte, men du gjorde også andre ting da du begynte. Ja, jeg gjorde omlegginger, ja. Sentraliserte, og noe av det er gått tilbake. Ja, det var det andre som skjedde, det er enig. Men akkurat den rollesaken om at jeg måtte være talsperson for disse helsesakene på det internasjonale nivå, hvor jeg snakket til andre statsministre og utenriksministre om temaer. Ikke snakket til bare helsefaglig, men brakte det opp her. Det var en viktig et viktig perspektiv. Det andre var jo at selve WHOs måte å bli drevet på måtte omgjøres. Og du måtte få sterkere direkte ansvar overfor meg. Og derfor hadde jeg en liten regjering med ledere, executive directors, som ledet en rekke ulike kontorer og virksomheter. Så de fikk et ansvar for en større helhet. Før jeg kom så hadde det mer vært et desentralisert system hvor de ulike faglige områdene mer eller mindre finansierte seg selv, styrte seg selv. Og det var ikke noe ordentlig prioritering på tvers av de ulike områdene. Så men det var jo min erfaring fra regjering som gjorde at jeg gjorde en del endringer der. Men så sa du, Gudmund, at det har fått mye tilbake. Jo, det var det. Jo, for det andre store problemet når det gjaldt det globale grepet for helse, det var at det var regioner i WHO. Det var altså Amerika-regionen, Afrika, Midtøsten og en del av Asia, og Asia. Og Europa-regionen. Altså, og der hadde de regionaldirektører, og de var blitt konger på haugen. Og det ble de før min tid. De hadde blitt det under en danske som ledet WHO, som mente at det var veldig fint å desentralisere beslutningsmyndighet. Og jeg tror det var på en måte 60-årenes studentrevolusjon og holdning om at alt skulle delegeres. Ja, altså jeg tror han hadde gode intensjoner omkring disse tingene, men det gikk galt, fordi det som da skjedde var at WHO mistet styringen og ledelsen over den virksomhet som foregikk i disse regionene. Det ble for lite igjen i Genève og hos helseforsamlingen, og disse regionaldirektørene ble konger. Og dette måtte jeg prøve å få trukket tilbake. Jeg måtte trekke disse nærmere meg. Jeg måtte lage et eget kabinett av oss fem og seks. Jeg og disse fem. Prøve å få til teamarbeidet mellom dem. Jeg klarte å få det til ordentlig med to av dem. Og tre av dem etter hvert. Så kom da en kampanje hos min etterfølger. Som spilte opp mot regionaldirektørene. De var jo de samme som satt rundt. Og de hadde jo sine medarbeidere, som syntes det var deilig at de var konger der. Så han, kampanjen for min etterfølger, han som vant, hadde lovet regionaldirektørene at jeg skal reversere det som Gro har gjort der. Og det kan du se i Ebola nå. Ebola-epidemien ble da ikke vanskelig, fordi man gikk tilbake til det ganske. Ja, så det var blitt slik at gjennom år da, at det var regionaldirektøren i Afrika som hadde ansvaret for å håndtere og varsle og si fra ordentlig om disse tingene. Og sånn som jeg skjønner hva som skjedde nå, så var det sånn at den regionaldirektøren og de folkene som jobbet for ham, de bagatelliserte i uker og måneder. Det som skjedde med Ebola, antagelig fordi dette var vanskelig, komplisert. Det var mye intern konflikt innad i Afrika-regionen om hvordan det skulle håndteres. Og så sitter generaldirektøren i Genève og får ikke den informasjonen hun burde fått lenge før. De satte lokk på og kontrollerte informasjonsstrømmen.